Torfinn Opheim, vær så god. Takk, president. Vår konklusjon at vi klarer ikke å få den enigheten som du etterlyser nå. Den klarer ikke vi å få. Og da eneste løsningen, sånn som vi ser det, at vi må avskrive saken. Og så når utviklingen har gått forhåpentligvis i positiv lei i forhold til å innføre en Tobin-skatt, så kan vi komme tilbake igjen til det. Derfor avviser vi saken.